Brøkdelen av et tall, det er en teknikk en bruker i mange praktiske situasjoner. Hvis Helge og Bjørn og Guri, de skal dele 120 kroner, de skal få like mye, så skal de jo få en tredjedel hver. Så vi kan se et eksempel på det. Helge, Bjørn og Guri skal dele 120 kroner likt. Det vil si de skal ha en tredjedel hver. Og det betyr at vi kan skrive det regnestykket som 120 delt på 3. Ikke sant? Det er jo 120 kroner. Så skal vi dele det på 3 for å finne ut hvor mye de skal ha hver. Og 120 delt på 3, det er 40. Så de får 40 kroner hver. Så jeg prøver å nærme meg hva en brøkdel betyr ved dette eksempelet her. Og vi kan se ned det nå at brøken 120 delt på 3, den kan skrives på en litt annen måte. Så brøken 120 delt på 3 kan skrives som 120 i telleren. Men jeg kan skrive 120 som 120 ganger 1, hvis jeg vil det. Det er ikke noe galt i det. Litt spesielt kanskje, men det er lov å skrive 120 ganger 1. Det er jo lik 120. Så har jeg lov til å skrive dette tretallet her. Det kan jeg godt skrive på høyre side sånn. Og så kan jeg skrive 120 her. Så kan jeg gange med 1 her. Og en annen ting jeg har lov til å gjøre, når jeg har ganger på toppen her, så har jeg lov til å trekke inn denne brøklinja her. Så kan jeg skrive 120 ganger 1 delt på 3. Det er jo lov. Og til slutt så har jeg lov til å skrive 120 ganger 1 tredjedel. Alt dette betyr det samme. Det kanskje virker veldig merkelig å forklare det på denne måten her, men jeg vil bare vise steg for steg hvordan en kan skrive 120 delt på 3 som 120 ganger 1 tredjedel. Det har noe med brøkdel å gjøre. Så la meg bare ta og skrive det som en oppsummering av det som jeg har gått igjennom nå. Så 1 tredjedel av 120, det er jo de 120 kronene som jeg skal finne en tredjedel av. Det kan jeg skrive som 120 ganger en tredjedel. Fordi hvis vi følger den baklengs her, 120 ganger en tredjedel, det er det samme som 120 delt på 3, som er 40. Bare at jeg har skrevet istedenfor 120 delt på 3, så har jeg skrevet 120 ganger en tredjedel. Jeg skal se at det kan være nyttig. Og ja, jeg kan godt skrive at det er 40 her òg. La meg se på et Eller la meg vise et annet eksempel. Som er omtrent det samme. Så en situasjon er Rune og Mona. De har tjent 250 kroner til sammen på jordbærplukking. Rune, han mener at han har plukka mest, og han vil ha 3/5 av pengene. Hvor mange penger vil Rune ha? Så det er jo tydeligvis ja, kanskje en krangel på gang her. Han vil ha mesteparten. Så hvis en tenker seg at en deler alle pengene opp i 5 like store hauger, så en deler alle pengene opp i 5, så vil Rune ha 3 av de pengehaugene. Så vi kan visualisere det her. Jeg har forsøkt å visualisere det på denne måten her. Vi har 250 kroner. Det går an å veksle inn 250 kroner og så få 5 50-lapper. Så det Rune han vil ha 250. Vi skal dele 250 opp i 5 like store pengehauger. Da blir det 50 kroner i hver haug. Og så sier Rune at han vil ha 3 av de. 3 av de 5. Og da mener han at Mona skal ha 2. For det er jo 2 til, eller 5 til sammen. 5 her. Ja, kanskje det er bedre å snu om på det og si at vi sier vi har 5 totalt. Skal vi ta det i nevneren? Ja, la meg snu om på det. Sånn, kanskje det var bedre. Så Rune han vil ha 3 av de her. 3 av de 5. Og Mona skal da få 2 av de 5. Så en måte å sette det opp på i et regnestykke, det er jo å skrive
250. Altså hvor mye skal Rune ha? Det jo 250. Han skal ha 3/5 av pengene. Så da kan vi gange med brøken 3/5. 250 ganger 3/5. Skal vi se hvordan kan vi regne på det. Vi vet jo at svaret skal bli 150. Han har fått 3 50-lapper. Vi kan skrive det som 250 ganger 3. Og så skal vi dele på 5. Og så kan vi skrive, skal vi klare å faktorisere 250 da? Det var kanskje ikke så lett, men la meg skrive, altså 250, det er jo det samme som 25 ganger 10. Er det ikke det? Og så har vi den treeren. Og så kan vi dele på 5. Og 25, det er vel 5 ganger 5. Så jeg kan skrive 25 som 5 ganger 5. Og da får jeg den femmeren jeg trenger. Ja, jeg trenger ikke å faktorisere 10. Jeg kunne skrive 10 som 2 ganger 5. Men jeg ser at jeg trenger bare en femmer. Så jeg skriver det sånn. Nå gjør jeg det veldig nøye da. Hvis en ser at en kan forkorte lett her, så kan en gjøre det. Men hvis en skal være helt sikker, så må en kanskje gjøre det sånn. Kan forkorte en femmer her. Da har jeg, står jeg igjen med 5 ganger 10 ganger 3. Ja, 5 ganger 10, det er 50. Ganger 3. Nå har jeg delt på, nå har jeg forkortet vekk det siste, den siste faktoren her nede. Nå står jeg egentlig igjen med 1. Så 50 ganger 3 delt på 1. Det blir 150. Kan jeg skrive det 150 her uten å dele på 1. Så det er sånn vi kan sette opp. Jeg trenger ikke vise absolutt alle mellomregningene, men noe her man viser hvis man skal ha det på en prøve for eksempel. Så la meg skrive opp en slags en oppsummering på det her. Så vi har et eller annet tall som vi skal dele opp. Det er vi snakker i situasjoner om 250 kroner, men dette her skal til og med bruke litt farger. Så jeg skal prøve å vise ting med litt farger. Dette tallet vi skal dele opp, det er hva, ja, eller hvor mye som skal deles opp. Ja, jeg må skyve den litt opp sånn. Og denne nevneren her, skal jeg ta og bruke en annen farge på den. Det tallet som står her nede, det er hvor mange like deler det skal deles opp i. Sånn. Skal vi se, denne telleren her. Denne telleren her, den betyr hvor mange av delene det gjelder. Og, ja, nå blir det litt mange farger her, men la oss kalle, ja, nå brukte jeg en litt sånn svak gulfarge, litt kraftigere gulfarge. Denne brøken her, den brøken der, den kalles for brøkdelen. Brøkdelen. Mens alt svaret til slutt, altså alt det her, 250 ganger 3/5, det svaret til slutt, det kan vi godt kalle for andelen. Nå var det i stedet sånn at Rune han ville ha 3/5 av 250, da ble hans andel lik 150. Så alt dette til sammen, dette regnestykket, det kan vi kalle for andelen. Det blir Runes andel av pengene, det er 250 ganger 3/5. Monas andel av pengene, det blir da 250 ganger 2/5, som blir 100. Det er jo 2 50-lapper igjen her.